Og så bestemmer han seg for å kaste denne vannflaska ut til fansen, fordi alle sto og skreik etter en vannflaska. Og den mister han vel. Og det hadde ikke korken på. Så den sølte utover scenen, ytterst på scenen. Vi skjønte vel ikke helt alvoret I det, når han påpekte av vannet på scenen. Yo, one sec. We got water on the stage in the front. Så han går bakover på scenen for å hente skjorta som han har kastet fra seg tidligere. Så tar han den, går for å tørke opp vannet. Og så var det noen som begynte å dra I skjorten mens han skulle tørke opp. Det blir en dragkamp på en måte. Og så sier han, nei, jeg gidder ikke det lenger, og så bare går han. Han bare sa, jeg gidder ikke mer, og så gikk han. Nei, nevermind, I'm not doing the show. Du ser liksom at danserne forvirret, og bare liksom, hva skjedde nå? Nå vet du at noe skjedd, liksom. What's happening? What did it go? Where is he? What happened to the show? 13-hour bus ride for just one song. Smiley face, happy cat, party hat, my emojis were on.